Den franske revolusjonen 1789-99. Den franske revolusjonen er jo en av disse store begivenhetene i verdenshistorien som man alltid vender tilbake til. Og det er fordi at dette er en revolusjon som veltet eneveldet i Frankrike, men som også skulle få stor betydning for den politiske utviklingen utover på 1800-tallet. Og så er det en revolusjon som er nokså kaotisk og som er langvarig. Den varer altså fra 1789 til 1799. Og vi skal se at det starter jo med det vi kaller den liberale revolusjonen, det vil si at man gikk til opprør for å skaffe mer frihet for folket. Det var hva revolusjonen startet med. Men i 1792 så får det hele en radikal vending, det vil si at de som da tar makten ønsker å gjennomføre langt større endringer, og da blir det nokså kaotisk de neste årene. Så fra 1795 så er det et forsøk på å redde revolusjonen, i hvert fall offisielt sett. Men dette er noe som ikke kan reddes, og revolusjonen og dens ledere blir undertrykkende på mange måter, på samme måte som eneveldet var, og det hele ender da i 1799 med etableringen av et militærdiktatur. Da kommer Napoleon. Napoleon skal jo etter noen år gjøre seg selv til keiser, så man ender på mange måter opp der hvor man startet, med en person som styrer alt i Frankrike. Så vi skal se litt da på den franske revolusjonen og dens årsaker. Og vi starter da med å se på de bakenforliggende årsakene, de tingene som over tid kan forklare den franske revolusjonen. Vi skal da se litt på politiske årsaker, vi skal snakke litt om borgerskapet og den kritikken de hadde mot eneveldet, og vi skal prøve å trekke inn linjer fra ting som har skjedd i England og Amerika. Så skal vi se på de sosiale årsakene og snakke litt om det som kalles stender-konflikten, altså de store forskjellene mellom den franske befolkningen. Og til slutt så skal vi egentlig peke på det økonomiske, altså hvordan Frankrike gikk konkurs. Og vi begynner da på toppen. De politiske årsakene kan forklare den franske revolusjonen fordi eneveldet var undertrykkende. Eneveldet var ikke villig til å sette i gang noen reformer i Frankrike, og kongene styrte jo Frankrike i over 150 år uten å kalle inn stenderforsamlingene. Det vil si at Frankrike ble styrt av eneveldet konger som ikke tok noe innspill fra resten av befolkningen. Når vi kommer ut da på 1700-tallet, så er borgerskapet veldig kritiske til dette eneveldet. Og borgerskapet, det er de personene som bor i byer, som er godt utdannede og som lever av handel. Og borgerskapet i Frankrike krevde reformer, det vil si at de krevde endringer på styreformen i Frankrike, og de ville ha mer makt og påvirkning på politikken. Det franske borgerskapet var veldig inspirert av opplysningstankene. De var veldig inspirert av The Glorious Revolution i England, som hadde skapt det konstitusjonelle monarkiet, så de ønsket seg jo selvfølgelig dette i Frankrike. Det vil si at de ønsket å fjerne eneveldet og begrense kongens makt gjennom en grunnlov, for eksempel. Og så var de ikke minst inspirert av den amerikanske frigjøringskrigen. Man hadde jo sett i USA hvordan amerikanerne hadde slåss for frihet basert på opplysningsideene, og hvordan de hadde lyktes og dermed også innført helt grunnleggende ting fra opplysningstiden. Så borgerskapet er veldig kritisk til et undertrykkende enevelde, og det er en konflikt som kan forklare noe av grunnen til at vi får en revolusjon i Frankrike. For det vi skal alltid huske på er at eneveldet i Frankrike er representert ved for eksempel Versailles, dette store slottet utenfor Paris. Og her bodde jo kongen og deler av adelen, og det var her Frankrike ble styrt fra. Alle beskjedene gikk ut til embetsverket i Frankrike om hvordan landet skulle styres, og resten av befolkningen hadde liten innvirkning og påvirkning på hvordan dette ble gjort. Og det er dette borgerskapet i Frankrike er kritiske til. Så denne frigjøringskrigen i Amerika fra 1775 til 83 er jo da verdt å nevne. Fordi dette hadde mye å si for den franske revolusjonen på mange måter. Nå er vi da opptatt av hvordan dette inspirerte borgerskapet i Frankrike til en egen revolusjon. Det som skjedde i Amerika var jo at 13 britiske kolonier tilkjempet seg selvstendighet, og denne kampen for selvstendighet var inspirert av opplysningstiden i Europa.
Hvis vi ser på et kart, så ser dere her at på østkysten av dagens USA så lå det på rekke og rad 13 kolonier, og disse var satt under britisk styre, og her bodde det stort sett briter, men de var da misfornøyd med måten de ble behandlet på. De var veldig misfornøyd med dette britiske styret, for de følte at de fikk en del ugunstig merkantilistiske handelsbetingelser, det vil si at Storbritannia ville veldig gjerne tjene penger på disse koloniene, og koloniene fikk ikke alltid lov til å drive handel som de selv ønsket, så det var de misfornøyd med. I tillegg så hadde det lenge vært slik at skattetrykket i disse koloniene hadde vært nok så lavt, men på 1760-tallet så hadde dette økt, og plutselig måtte man jo sitte og betale masse skatter, og samtidig så var man ikke spesielt representert, det vil si at mange av de lovene som gjaldt i koloniene ble laget i Storbritannia, og folk fra koloniene hadde ikke så mye å si på hvilke lover som de fikk. Så derfor gikk de til opprør, de vant denne revolusjonskrigen, eller frigjøringskrigen, og etablerte da en republikk. De kvittet seg med konseptet konge, og etablerte et styreform hvor de innførte maktfordeling, folkesuverenitet og borgerrettigheter, og dette skrev de da ned i en konstitusjon. Dette er som tatt ut av opplysningsoppskriften på et moderne samfunn, og dette inspirerte jo selvfølgelig franskmenn. La oss gå over til de sosiale årsakene til den franske revolusjonen. En ting som historikere lenge har pekt på er jo dette stendersystemet. Og stendersystemet i Frankrike, det bestod av at befolkningen var delt i tre stender. Første standen var de geistlige, de var ca. 1%. Andre standen var adelen, de var ca. 2%. Og så var det tredje standen som var 97%, og det var da resten av befolkningen. Fra den fattigste bonde til den rikeste borger var de alle stuet sammen i tredje standen. Dette er delvis en feudal arv, det vil si at dette er en inndeling som vi kjenner fra middelalderen, og som har overlevd i Frankrike. Og mange historikere har jo da pekt på at dette kan forklare noe av den franske revolusjonen, fordi tredje standen betalte mesteparten av skattebyrden i Frankrike. Første og andre standen, de var fritatt av mange skatter, og de hadde også krav på deler av bøndenes inntekter. Det betyr at selv om en bonde i Frankrike var selveiende, altså eide sin egen jord, så kunne den lokale adelsmannen peke på rettigheter fra middelalderen, som viste til at han hadde rett til noe av den bondens inntekter, og dette opplevde mange som blodig urettferdig. Så første og andre stand var veldig privilegierte, det vil si at de hadde veldig mange fordeler. De kunne vise til sine egne domstoler, så de ble ikke dømt etter de samme lovene som resten av befolkningen. De hadde retten til å kjøpe embeter, det vil si at de kunne kjøpe seg oppgaver i staten, og det fulgte de jo en del inntekter med. Første og andre stand betalte heller ikke inntekts- eller eiendomsskatt, og hadde en del skatteprivilegier, sånn som retten til å godkjenne eventuelle økninger av skattene de ble pålagt. Så dette var en veldig privilegiert gruppe, først og andre stand, og de utgjorde bare 3% av befolkningen. De aller, aller fleste franskmenn, 97% av de, utgjorde da tredje stand, og hadde veldig få rettigheter og politisk påvirkning sammenlignet med 3% av befolkningen. Og veldig mye av inndelingen i første, andre og tredje stand var jo etter hva du var født som. Så derfor sier historikerne at første standen her, de som var de geistlige, altså prestene, de eide 10% av jorda, og de inntektene fikk de stort sett beholde, for de var fritatt for de fleste skatter og avgifter. Andre standen var adelen, de eide ca. 25% av jorda, og resten av jorda var da eid av folk i tredje stand. Faktisk var bøndene i Frankrike noen av de mest selveiende bønder i Europa, og hadde jo desto mer grunn til å være misfornøyd når inntektene deres delvis tilfalt de aller rikeste. Så dette er noe som kan forklare den franske revolusjonen, nemlig at det er konflikt og veldig store uenigheter mellom disse stendene. Til slutt da, de økonomiske årsakene. Noe av det som kan forklare den franske revolusjonen er jo at dette med bruk av penger gikk helt av skaftet. Kongemakten i Frankrike hadde noen helt vanvittige utgifter på 1700-tallet. De hadde jo en stor hær og brukte masse penger på krigføring. Dette hoffet ved Versailles var kostbart, og ikke minst hadde man brukt voldsomme summer til å støtte amerikanske opprørere.
Og nå tenker du kanskje at hvorfor i all verden skulle den eneveldige kongen av Frankrike støtte amerikanske opprørere mot kongen av England? Ja, så er faktisk svaret at for franskmennene så var alt som var dårlig for Storbritannia bra for Frankrike. Så franskmennene håpet jo at hvis amerikanerne ble selvstendige, så kunne franskmennene få en fot innenfor i den handelen og det potensialet for inntekter som fantes i Amerika. Det fikk de ikke. Videre så var skattesystemet i Frankrike veldig ineffektivt. Det var ikke veldig godt strukturert skattesystem, det var veldig korrupt. Det var stort sett adelen som skulle kreve inn skattene, og de putta mye av pengene i egen lomme. Og derfor vokste og vokste og vokste og vokste statsgjelden i Frankrike, og etter hvert så gikk mye av inntektene med på å betale gjeld. Og dette førte jo over tid også til, eller bidro til, en økende fattigdom i Frankrike. På 1780-tallet så var det flere feilslåtte avlinger, det vil si at man fikk ikke så mye korn ut av det man hadde sådd tidligere på året, så befolkningen sultet, vinterne var kalde, og da ble selvfølgelig skatteevnen blant bøndene redusert, det vil si at bøndene kunne betale mindre inn, og det var ikke bra for kongemakten. Merkantilismen tjente jo eneveldet, det vil si at dette handelssystemet sørget jo for at eneveldet fikk inn en del inntekter på den handelen som foregikk i Frankrike, men det la jo veldig store begrensninger på borgerskapets evne til å drive lønnsom handel. Borgerskapet kunne jo ha tjent mye mer penger fordi de kunne ha solgt og kjøpt mye mer varer, men dette fikk de altså ikke lov til under de begrensningene som lå i merkantilismen. Og sist men ikke minst så skulle man jo på 1780-tallet for å klare å få inn en del tollinntekter tillate en del britiske industrivarer til Frankrike, og da ble selvfølgelig en del franske håndverksprodukter fullstendig utkonkurrert. Så i sum så er problemet i Frankrike at det økonomisk går dårlig på 1700-tallet. Det burde det egentlig ikke gjøre, fordi Frankrike har alle forutsetninger for å gå bra, men det går dårlig fordi kongemakten bruker mye mer penger enn de tjener, og de tjener ikke nok penger fordi skattesystemet er forferdelig korrupt, og første og andre standen er fritatt fra mange av skattene. Og så blir befolkningen fattigere og fattigere av flere forskjellige grunner som vi har nevnt. Så de økonomiske problemene kan også forklare at det ble en revolusjon i Frankrike. Hvis vi da tar et eksempel om dette hoffet ute ved Versailles, det kostet jo helt vanvittige summer penger å bygge og opprettholde, og mange av de mest privilegierte menneskene i Frankrike levde jo her et luksusliv som vanlige folk ikke var engang i stand til å fatte. Det er vanskelig å forestille seg forskjellene i Frankrike mellom de aller rikeste og de aller fattigste. Så, hvorfor ble den franske revolusjonen da utløst? Hvordan kan vi forklare dette? Vi skal se nå at endelig så kommer jo da denne økonomiske kollapsen, og da må kongen gjøre noe som konger ikke har gjort på veldig lenge i Frankrike, og det er å snakke med befolkningen. Borgerskapet skal opprette en nasjonalforsamling i forbindelse med disse samtalene, og rett og slett gå til opprør. Og så skal det hele bli nok så blodig når folket vender seg mot systemet og eneveldet. Så vi skal se på hvordan den franske revolusjonen utløses her. Det som skjedde i 1788-1789 er at kongen av Frankrike, Ludvig den 16., han kalte inn til stendeforsamlinger ved Versailles. Dette hadde ikke vært gjort siden begynnelsen av 1600-tallet, og nå gikk jo da denne beskjeden land og strand rundt, og det ble samlet inn representanter og meldinger og innspill fra det franske folk, for endelig skulle kongen snakke med folket. Dette var store greier. Og kongen her, Ludvig den 16., han er jo konkurs på 1780-tallet. Da får han beskjed av flere finansministre at det er ikke mulig med noen flere lån, så nå må noe gjøres. Hans strategi er jo at første og andre standen skal betale mer skatt, men dette blokkerer de. Fordi første og andre standen har retten til å selv bestemme om de skal godta en høyere beskatning, og de stopper et hvert forsøk fra kongen på dette området. Det er, når sant skal sies, noe tilløp til at de kanskje var villige til å betale noen flere skatter, og vi skal ikke liksom se på første og andre standen som helt uvillige, men forhandlingene feilet. Når det gjelder tredje standen, så var jo de mest interessert i å bruke disse stenderforsamlingene til å kreve en del sosiale, politiske
og økonomiske reformer. De ville jo bruke dette som en mulighet til å endre på mange ting som man syntes var feil i Frankrike. Det var ikke hva kongen var ved disse stendeforsamlingene for å gjøre, og derfor ble det heller ikke noe særlig resultater av de forhandlingene. Så ved Versailles så utviklet det seg en høyreside, for til høyre for kongen så satt da adelen og kirken, og de forsvarte veldig mye av det eksisterende systemet, de ville at ting skulle bli som det var. Og vi fikk en venstreside, de som satt til venstre for kongen, det var borgerskapet og tredjestanden, de radikale og de liberale, de som ville ha mer frihet og store endringer. Og utifra dette så får vi denne todelingen i europeisk politikk mellom høyresiden, som vil ha kontrollerte, begrensede endringer, og venstresiden, som vil ha større endringer. Så det er et fun fact for politisk historie. Så nå tar jo da revolusjonen form fordi disse stenderforsamlingene strander. Tredjestanden forlater forhandlingene 17. juni 1789, og så etablerer de en grunnlovsgivende nasjonalforsamling ute ved Versailles. Det vil si at de nå hevder at de representerer hele det franske folket. De skal nå skrive en fransk konstitusjon for franske statsborgere. De skal med andre ord skrive en grunnlov, og så skal de få kongen til å godta den, og så skal de begrense kongens makt, og så skal folket nå være med å styre Frankrike. Nå er revolusjonen i gang. Ryktene går jo om dette inne i Paris, og folk er fornøyd, og så går ryktene om at kongen kanskje vil stoppe disse forhandlingene, og da vender folket seg mot et av de største symbolene på eneveldet, nemlig Bastien. Bastien, som dere ser på maleriet her til venstre, var et fengsel i Paris, og 14. juli så blir dette angrepet av folkemassene. Det blir sendt ut soldater for å stoppe dette her, men soldatene blir jo da like godt med på dette angrepet, og etter hvert så tar man Bastien. Og i gatene i Paris så ble da slagordet frihet, likhet og brorskapet benyttet, et slagord som fortsatt preger den franske befolkningen. 14. juli er for øvrig nasjonaldagen i Frankrike. I forbindelse med dette her i ettertid så fikk vi også det vi kaller kvinnemarsjen, det vil si at kvinner fra Paris tvang kongen inn til Paris. De marsjerte ut mot Versailles, bevepnet, til og med noen kanoner, og så tvang de kongen da til å komme inn til Paris for å åpne noen kornmagasiner, slik at befolkningen kunne få billigere brød. I det hele tatt, nå rakner det for eneveldet i Frankrike. Og i de franske provinsene, på den franske landsbygda, så vender jo befolkningen seg nå mot adelen og kirken, og det blir tatt hevn for århundrer med undertrykkende styre fra de høye herrer. Den franske revolusjonen, den er nå i gang.